den ser ut, ja, jeg står opp en gang om morgenen, setter meg ned på PC-en hjemme med frokosten og besvarer en del mail. Vi har litt annerledes arbeidsdager, er nok ikke på Ullern før 12. Jeg gjør en del forskjellige oppgaver i klubben. Jeg er trener på A-laget, samtidig som jeg har et organisatorisk ansvar for A-lag, rekruttlag og juniorlag. Så der er jeg jo veldig mye involvert, også involvert i rekruttkamper, juniorkamper, treninger der, så ofte jeg kan. A-laget som trener hovedprioritet der. Samtidig så er jeg på Ullern Akademiet, to dager i uka, to av fem dager, som jeg har rett til skoletid her hver dag. Kom og spremmer du. Ja. Sånn er bra, Mikkel. Nå bruker Mikkel med en gang. Kom på siden her nå. Sjekk skuldra di før du vender deg, Mikkel. Se om det går press. Ja, sånn, dra gjennom på blå. Og så har jeg, bruker jeg litt, drar litt nytte av min sportmanagement-erfaring og gjør også litt markeds- og PR-arbeid for klubben. Så arbeidsdagen er mye mail på formiddagen, reise på Ullern i 12-tiden, ofte noen møter da, gjerne med kompanjongen min på A-laget, Geir Harald Smith, eller sponsormøte som vi hadde i dag. Klokken 3 da, ut på akademi kan det være, og etter det så har vi ofte A-lagstrening, eller så er det en kamp, det er alltid et eller annet som skjer da. Det blir veldig ofte lange kvelder i og med at fotballen, som tross alt er det viktigste for oss, det som foregår på banen, den foregår på ettermiddagen og kvelden. Så det blir ofte hjem til kvelden sånn i 10-11-tiden. Men det blir en livsstil, så sånn sett så nyter man jo veldig den tiden man er da. Ja, jeg trives egentlig veldig godt. Det er variert, det blir aldri kjedelig. Man får jo møte veldig mange forskjellige mennesker, og det er klart det var en utfordring i starten, når man kommer inn uten nesten å ha kjennskap til flere enn fem av spillere på A-laget. Men etter hvert som man har lært seg alle menneskene å kjenne, også alt fra foreldre til spillere og sånt, så er jo det utrolig kult. Samtidig så er det så gøy å jobbe. I går hadde jeg seksåringene på akademiet, fra 3 til halv 5, og fra halv 6 til 7 så hadde jeg A-laget. Og det er klart, når du ser den totaliteten i klubben og får liksom en relasjon til så mange og ser helheten fremfor bare det ene laget, så er det klart at det er, det jeg tror det er veldig nyttig. Og samtidig så har vi, vi har fem heltidsansatte trenere her, og to på deltid, 50%, og flere på litt mindre stillinger, og det er blitt en god og fin stab her, så det er veldig fint arbeidsmiljø også. Det er vanskelig å si. Det første jeg sier til en spiller, og gjerne en ung spiller, er at man må ha drømmer og ambisjoner. Min store drøm per nå er jo at vi skal få til noe skikkelig bra, at jeg skal være med å ta del i videreutviklingen av Ullern. At vi skal få Ullern opp og frem, og den betyr ikke nødvendigvis at Ullern skal til Eliteserien, altså på kortere sikt nå, så ønsker vi å etablere oss i andre divisjon, ønsker vi kanskje å oppdra en eller to toppspillere og fortsette det gode arbeidet som legges ned her. Men det er klart at hvis jeg er en, jeg har hodet mitt veldig her nå, men samtidig så har man jo en drøm langt der fremme om å kunne trene et helt profesjonelt fotballag. Så, men det er veldig mange faktorer som spiller inn, så det er ikke sånn at jeg står opp om morgenen hver gang og tenker på det, da tenker jeg heller på Ullern, men på sikt selvsagt, det er, så ærlig skal man jo være at man har den drømmen. Ja, det var den beste treneren vi har hatt, det må vi si. Hvor tror du han er om 10 år da? Strømskose. Nei. Hvor lenge? Jeg har et par forbilder, det må jeg absolutt si. Altså det er veldig, jeg har veldig mange forbilder, for jeg prøver å dra nytte og lære litt av veldig mange. Men kanskje den som jeg har lært mest av de seneste årene, det er Follo sin trener, Hans-Erik Eriksen. Jeg har vært 2 uker og besøkt Molde, og dratt veldig nytte av samtaler med spesielt René Skovdal, Richard Hartis, Mark Dempsey, og også selvsagt med Solskjær, men han var en veldig travel mann, så han hadde ikke så mye tid når han først var der. Samtidig så selvsagt så ser man jo, man prøver jo å lære litt av de man ser på TV også da, og karismaen til Mourinho er fantastisk, ikke sant? Postmatch intervjuene til Tobias Boas som drar ut til kvelden, det er jo kult. Men den store helten er jo Sir Alex Ferguson. Så nærmet seg jo en tår i øyekroken når han sa at nok var nok nå.